Hei, jeg heter Hege Essing og president i Den norske legeforening. Og vi har nå startet et arbeid for å bedre grunnutdanningen for legestudenter i Norge. Det er sånn at det er dere som er studenter som vet hvor skoen trykker, som vet hva som kan gjøres for å få det til å bli bedre. Og for at fakultetene skal få den tilbakemeldingen de trenger, så må så mange som mulig av dere svare på undersøkelsen StudMed 2015. På den måten vil resultatet komme inn, som i neste runde kan føre til forbedringer for dere og til alle de som kommer etter dere som legestudenter i Norge. Så sett dere ned, svar på undersøkelsen. Den tar 20 minutter. Det virker lenge, men er veldig kort. Dette er den oppfordringen jeg har til dere alle i dag. I tillegg så vil jeg veldig gjerne ønske alle studentene i Bergen lykke til med de eksamene dere skal ha i løpet av de neste ukene.